Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag så har jeg en klistermerke innkjøpsvideo fra Viking Designs på Etsy. Jeg linker butikken hennes i infoboksen under her. Det her er litt forskjellige, det er flere bestillinger, men jeg tenkte jeg samler det i en video. Det første er et sett. Det første arket her får du da litt sånn forskjellige sjekkbokser. Du har også en to ukentlige sjekkbokser som er veldig kjekke. Og så har du da ikoner. Jeg digger de der sosiale medier-ikonene hennes, for jeg synes de er så utrolig fine med farge på. Så får du litt little things og overskriftene. Halvbokser og sånne striper som det her, og de digger jeg å bruke som, for å markere når jeg jobber. Og litt sånn frukt. Helbokser. Mer pynt, som bare er helt fantastisk. Jeg elsker fargene, de er så utrolig klare og fine. Og så har du da hele bokser med sjekklister. Så får vi med alltid sånn thank you-greier som alle får i bestillingene sine. Og så hadde vi bestilt mer bilklistermerker, sånn som dere vet så skal vi jo på roadtrip. Så vi ville ha noen klistermerker til å markere da det i planen vår. Vi har også kjøpt noen fra Paper Polar Bears som ser sånn ut. Så nå har vi nok bilklistermerker til ferien vår i hvert fall. Så bestilte vi noen, et løst ark med bare liksom sånne sjekkbokser, og et løst ark med sånne matklistermerker i samme fargene som det her, som bare blir sånn som vi kan bruke når vi skal ha regnbuefarget uker for eksempel, og bruke litt blandet klistermerker. Sett nummer to vi bestilte fra henne er helt utrolig fint. Jeg elsker blåfargene. Jeg synes den boksen her er bare noe av det vakreste jeg har sett, og det står salt in the air, sand in my hair. Så det her er et sånt veldig fint sommersett, og det er skjell, og det er strand, og elsker det. Så har du da little things og overskriftene, og hun har til og med en sånn YouTube-liten ting, noe som er utrolig kult. Hele bokser. Sjekklister. Washi til bånd av siden. Og to små sjekklister. Og halvbokser, ikoner og mer sjekklister. Og hvor kult er ikke det at hun har inkludert en hel remse med sånn Instagram-greier. Sending nummer to fra Viking Design fikk vi da et nytt sånn thank you-klistermerke. Så hadde hun sendt meg noen sånne gressklistermerker gratis, noe som jeg synes var utrolig fine, og passer jo bra nå i sommer. Så hadde jeg og Guro hørt med henne om hun kunne lage flere av de klistermerkene her til oss. Vi skrev at vi var villige til å betale henne, men hun er så snill at hun gir det til oss gratis. Jeg og Guro bruker de her til å markere når den andre skal jobbe, og fargekombinasjonen her er jo bare ubeskrivelig. Men hun hadde også da sendt med noen YouTube-klistermerker som hun vet at vi elsker, og som hun vet at vi bruker masse av. Første er et sånt månedlig sett for august. Nå har vi fra Paper Polar Bears for juli, så vi bestilte for august. Det kommer da med litt sånne til å dekke over de dagene som ikke er i august. Disse her bruker jeg til å markere når jeg jobber, og du har også litt pynt. Så kommer det du skal dekke øverst på siden med, og jeg elsker kombinasjonen her. Grønn er jo favorittfargen min, og sammen med gul så synes jeg bare det er helt utrolig fint. Og jeg digger liksom den der lemonade-tema da, på det settet her. Og her er siste arket, det her er til sidebarn, du har litt pynt, du har noen regninger, to med lønninger og mer av de jeg bruker til å markere når jeg skal jobbe. Så har vi to ukelig sett, bare forbereder dere på bare vakkerhet, spør du meg. Det her er et sånt lavender kit hun har. Så det her er pynten. Sjekklisteboksene. Hele boksene. Hva sa jeg? Halvboksene og sånne bare striper. Og så har du little things og overskriftene. Siste siden i settet er ikoner, weekendklistermerke og tre sånne sjekklister som man kan ha i sidebarn. Jeg husker ikke hva det settet her heter dessverre, men så fort jeg så det, så jeg bare sa til Guro bare, det her må jeg ha.
så har du ikoner og sjekklister og weekendklistermerke, little things og overskrifter, hele bokser, halvboksene og mer sjekklister hvis du bare vil bruke de stripene, også da de jeg bruker til å markere jobbinga mi, og sjekklistboksene. Det var det vi har bestilt fra Viking Design på et par bestillinger. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Sjekk ut butikken hennes med å bruke linken under her. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!